Ja, ok. Takk skal du ha. Takk for muligheten til å holde foredrag. Og jeg skal da presentere Heimdal Power. Mitt navn er Brage Johansen, og jeg er leder da for oppstartsselskapet Heimdal Power. Så jeg skal fortelle selvsagt om selskapet, jeg skal fortelle om teknologien, installasjon, som er veldig viktig i den type løsning som vi representerer, erfaringen vi har gjort oss, og det neste store steget som bør gjennomføres både for Norge og for Europa. Dette her er et bilde fra installasjonen vi gjorde i sommer for Hafslund, eller Elvia. På en duplex-linje. Da brukte vi en lift, men som dere skal se senere, så er ikke det nødvendig alltid. Så tenkte jeg skulle begynne litt mjukt. Dere har vel, som ser på denne presentasjonen, dere har vært med på en god del presentasjoner i siste, og det er jo en ekstrem hype-bingo som foregår. Men alle disse begrepene her, bortsett fra ett, kan vi bruke om Heimdal Power igjen for å forklare funksjoner og dimensjoner rundt det vi gjør. Så absolutt alle de her unntatt ett. Det ene lure-begrepet, eller lure-hype-ordet som er inne her, det er en personlig interesse. Så kanskje noen ser det. Men vi leverer jo både hardware, IoT og software. Og dermed så er vi involvert i alle disse konseptene som dere ser her. Så dere får følge med i presentasjonen og se om noen får rope ut bingo da, når de har sagt flere enn fem av disse begrepene på norsk. Heimdal Power, vi ble startet i 2016. Vi har kontorer i Steinkjer, Oslo og Stavanger. Vi er made in Norway og produced in Norway. Vi produserer på Vestkontroll på Tau her i Rogaland. Jeg sitter i Stavanger akkurat nå. Eierne våre er Sarsia Seed og Investinor, som er de finansielle eierne. Så har vi Hafslund Eco, Lyse og BKK med BKK Spring som industrielle eiere. Per august så har vi 12 installasjoner i Norge, Sverige og Frankrike. Det skal jeg vise litt senere. På ganske kort tid, altså i løpet av de siste 1,5 år, så har vi bygd opp en stor organisasjon. Vi brukte Fraunhofer Institutt i Tyskland til den første prototypen, men nå har vi all utvikling selv, både på hardware og software. Dette er da lederteamet, og vi er 20 stykk i dag, som er i organisasjonen, så bruker vi jo selvsagt leverandører rundt om. Verden er jo i endring, og da tenker vi ikke bare på korona og Trump, men det er jo store endringer som skjer for nettbransjen. Og de siste 10 år kan vi jo si at ting har endret seg eksponensielt. Det ene er at man har gått fra konvensjonelle til variable fornybare energiressurser, eller produsenter. Vi har gått fra sentralisert til desentralisert produksjon. Vi elektrifiserer samfunnet i stadig økende grad, og der er jo elbiler er vel veldig håndterbart, egentlig. Men så har man elferge og kanskje til og med elfly. Om man har datasenter og elektrifisering av fabrikker. Så det er store effekter som skal tas ut plutselig der, som kanskje netteieren ikke trodde det skulle skje, i hvert fall så tidlig. Og både produksjonen og bruken av strøm og kan du si, driften av nettet er jo avhengig av været. Og været er blitt mer ekstremt, og kommer til å bli mer ekstremt. Så alle disse trendene her har jo
truffet oss alle de siste 10 årene, og dermed gjort at vi har fått nye utfordringer med et ustabilt nett, med flaskehalser, stranded energy, og plutselig så har man ikke bare i Norge, men i hele verden, nå rekordhøye budsjett for å bygge ut nettet. Den siste som nede på her jo en konflikt med naturen. Det har vi jo merket i Norge, hvor plutselig vindmølle er blitt det verste som finnes. Og det er klart det er et stort dilemma. Alt som mennesker gjør er jo i konflikt med naturen. Og det er, ja, vi må rett og slett tenke oss om hvordan vi gjør ting. Når det gjelder nett, så er det jo klart at der vi kan unngå å bygge ut nett, men optimalisere det vi har, vil jo bevare naturen. Og det er en av de tingene som vi jobber med. Løsninger, og det er jo det mest hypet ordet, og det var vel en leder som sa det i et stort nettselskap, at hun skulle spandere en øl på den som hadde tjent noen ting på et digitaliseringsprosjekt. Men det er digitalisering. Og det som er det er to måter å digitalisere, eller det er mange måter å digitalisere på, men det ene det er smart networks som også involverer hardware og sensorer, sånn som vi gjør. Ikke bare software. Og så er det jo intelligente marked, hvor man da, og det er jo en stor diskusjon med NVE og med mange aktører om man skal variere strømprisen for å få en annen adferd hos forbrukeren. Det som i hvert fall er helt klart, det er at alt vi gjør her i denne bransjen her, det er ekstremt viktig, både for planeten og for menneskene. Det vi gjør for å digitalisere nettet, det er at vi introduserer en ny sanntids virkelige data om det som skjer ute på nettet. Og det betyr at vi må ha sensorer, og at vi må ha software for å behandle dette. Hvem har nytte av at det blir et digitalisert nett, og at man får virkelige data fra strømnettet? Jo, hovedgruppa er jo netteierne, som da kan få en kapasitetsøkning i nettet, de kan spare investeringer, de kan få en enklere drift og vedlikehold, og de kan få økt sikkerhet på nettet, både i forstand av safety og security. De som også er veldig interessert i dette her, det er jo produsentene av variabel fornybar energi spesielt. Fordi når de ikke vet, eller når netteier ikke vet hvilken kapasitet som man egentlig kan strømme gjennom, så betyr det at de får begrensning på denne siden her. Og dersom det eneste svaret er å bygge ut nytt nett, så vil det da bli større anleggsbidrag for disse. Myndighetene er jo veldig interessert i dette her, selvsagt, for å få et balansert nett, for å kunne planlegge fornybare, eller det grønne skiftet, og elektrifisering, og så videre, og så videre. Så kan du si at denne gruppa her, de er også interessert i mer data, men jeg vet ikke om de kan få denne type data her. Det er et åpent spørsmål, men vi har det med som en liten aktør her, de som selger strøm. Men de ønsker en større transparens på energiflyten. Så har du da de store konsumentene som ønsker å få sikkerheten av strøm opp fra 99,99% til 99,99%. De ønsker å få en billigere strøm, og det betyr i dag, i hvert fall i Norge, billigere nettleie. Og så har du da private konsumene som selvsagt ønsket et mer robust nett og redusert nettleie. Eller i hvert fall ikke økt nettleie. Så det er mange aktører som er interessert i dette her, i digitaliseringen av strømnettet.
Så dette da hvordan vi gjør det. Vi hiver opp neuronen på linjen, og denne dataen fra neuronet det sendes opp i skyen til databasen vår. Der blir den behandlet, den blir sendt da til kundene som er netteier, og som har da forskjellige behov. Vi repeterer med litt selv her, da, men gode ting kan vel ikke repeteres for ofte. Altså det er for oss å styre nettet enda mer dynamisk, optimalisere strømflyten i nettet. Da kan man også optimalisere investeringsbudsjettet sitt, for det kanskje man ikke trenger å bygge ut akkurat den linjen. Man kan heller bare kontrollere den på en bedre måte. Man kan detektere og lokalisere feil, spesielt isbygging. En veldig aktuell problemstilling. Og man vil jo da øke reliability av nettet. Så det er mange fordeler der. Så teknisk, neuroner, hva er det? Jo, det er en metallkule på aluminium på rundt 5 kilo. Der måler vi temperaturen på selve wiren, så vi måler selve linjetemperaturen, vi måler temperaturen til omgivelsene. Vi måler strømmen som går gjennom, og så har vi et akselerometer, så vi kan måle vibrasjoner og for eksempel sige på linja, eller vi kan også måle andre ting, hvis det bygges opp is og den type ting. Vi har en power harvester som tar strøm fra magnetfeltet, og det gjør at den skal stå og gå der i mange, mange år, uten å skifte batteri eller den type ting. Vi har tre forskjellige kommunikasjonsmetoder. Mobil er jo den foretrukne, men vi har også LoRa-nettverket som vi kan bruke. Og så driver vi på å utvikle mesh-nettverket, altså det at data kan sendes fra neuron til neuron, sånn at hvis det ikke er mobildekning og ikke er noe LoRa-nettverk i nærheten, så kan vi sende informasjon eller datapakken fra neuron til neuron helt til vi kommer til et punkt hvor man da kan sende det til kunden. Installasjon er veldig viktig, for vi skal ha opp veldig mange av disse her neuronene etter hvert. Og i dag så bruker vi klostang. Viste jo et bilde tidligere hvor den brukte lift. Her er den mest vanlige typen. Dette er et bilde fra Jørpeland. Vi ser det vakre Ryfylke, eller i hvert fall Jørpeland der i bakgrunnen. Og installatøren klatrer opp og monterer den med klostang. Og det kan gjøres under spenning. Vi har hatt over 71 installasjoner med den type teknologi, og har ikke hatt noen ulykker eller skader eller incidents. Så dette er sånn som vi gjør det i dag, veldig effektivt. Men i morgen så skal vi gjøre det på en annen måte, og de som har fulgt med oss, de vet jo at vi demonstrerte jo faktisk droneinstallasjon for 2 år siden. Så hvorfor har det tatt så lang tid å gjøre det i det virkelige liv? Men alle som har vært borte i produktutvikling vet jo at fra en demo til et kommersielt produkt så er det et stykke. Men vi kommer til å installere med drone om ikke lenge. Så da blir det enda enklere å installere disse her, enda raskere. Og man kan også installere på litt vanskeligere plasser. For det som tar tid i dag, det er å komme seg frem til den masta som man ønsker å installere ved. Ja, det var en så fin film at den vil han se en gang til. Jeg håper dette kommer fram over internettet til sjåarene. Så, og her er et bilde fra Troms, hvor vi også bruker klostang. Nå har vi hatt disse neuronene oppe i over 2 år.
på forskjellige linjer, og det er ingen skader på linjen av neuroner. Neuron er jo veldig lett, og vi har en veldig solid og skånsom måte å feste de på til linjen. Det vi også har lært er at dette er veldig intuitivt for installatørene. Det tar 5 minutter, og knapt nok det, å lære de hvordan de skal installere det. Og når du da er kommet til masta og begynt å klatre opp i masta, så tar det knapt 5 minutter å gjøre det. Sånn som dere ser her på dette bildet. Så en veldig effektiv måte å installere disse sensorene på. Så har vi jo laget et software-system. Nå skal jeg skifte her. Så dette er da brukergrensesnittet vi har på vår Heimdall Cloud. Her ser dere da de installasjonene som vi har. Vi har som sagt noen i Frankrike, vi har en i Sverige, og så har vi resten i Norge. Og her kan man zoome inn og se på de forskjellige installasjonene. Vi har en artig installasjon her på Heimdall, faktisk, i Trondheim. Heimdall-navnet vårt har ingenting med stedet Heimdall å gjøre, det er da guden Heimdall som vi har en referanse til. Da. Men de fleste av oss som er ansatt i dette selskapet kommer fra NTNU, så vi liker jo veldig godt å ha noen installasjoner her i nærheten av NTNU. Og når man da går inn på et neuron, så får man da opp de dataene som er på det. Jeg bruker litt tid tydeligvis på å få inn værmeldingen. Men her er den mørkegrønne linjen her. Det er da strømmen i ampere. Og den lysegrønne er temperaturen på linjen. Og som dere ser, så her går den voldsomt ned. På den ampere-linja så ser dere jo at den hopper litt opp og ned. Og det er faktisk elferga som er i enden av denne linja her, som lader. En grunn til at den tatt seg ferie her, men... Så du får opp både det, og du får opp inklinasjon også til linja. Men den ses enda bedre. Ja, så der ja, ok. Du burde kanskje valgt en annen ron. Skal vi se, da måtte vi ta en liten retur her. Kan vi gå til Fosen, se der, det er noe mer action der. Her ja, her kom også værmeldingen inn, den er veldig viktig for prestasjonen til nettet. Og igjen her ser du da at wire-temperaturen har gått litt opp og ned. Med amperen som har endret seg. Når amperen går ned, så går temperaturen etter hvert ned på linja. Nå skal vi se om denne fungerer bedre her. Ja. Så her ser dere at her har vi da en digital tvilling av det luftspennet. Og det har vi for alle de luftspenn som vi monterer våre på. Så får du en nøyaktig bakkeprofil som er kontrollert. Og også kontrollert at det er riktig linje, distanse fra bakken opp til linja. Og her er den laveste, er faktisk ved masta her, så der er det 9,07 meter. Men vanligvis så pleier det å være lave punkt langs linja her, og da har vi hele tiden en referanse til det laveste punktet mellom linje og bakke. Her har vi da Dynamic Line Rating-modellen, og dette viser jo at, ja, den her er jo, det står jo 0 ampere praktisk talt, så den har jo en enorm kapasitet. Men vi kan prøve å finne et neuron som har,
men vi kan ta strøm på seg da. Ja, veldig lite strøm på Fosen I dag. Men her ser du en annen type, et annet luftspenn, og en annen modell, hvor da det laveste punktet mer ut på linja. Vi har også, man kan også sette opp alarmer. Man kan få alarm på dersom temperaturen på linja nærmer seg grenseverdi. Det kan være nærmere 40 grader, eller 50 grader, eller 60 grader. Man kan få en alarm dersom det blir for lavt, mellom for stort sig. Og man kan også se på alarmen, hvordan den har utviklet seg. Her har du en type alarm som jeg satt opp. Og da ser du den siste tida her, hvordan currenten har satt en alarm på. Når amperen gikk over 490, så skulle vi begynne å logge spesielt. Og da kan man følge med hendelsesforløpet på dette. Dette er ikke det neuronet her. Dette er da på Vagle Hatteland, som her I nærheten. Yes. Så det var software-systemet, eller en liten del av software-systemet som vi viser. Skal jeg gå tilbake til presentasjonen? Så hvilke kunder og partnere har vi I dag? Vi har da en dialog nå med 14 av de 20 største netteierne I Norge, hvorav de fleste av de 14 har installasjoner I dag. Og så har vi et stort fokus på Europa, fra Sverige, Tyskland, Frankrike, Østerrike, Irland, Finland. Mange land som vi har en dialog med der. Og så får vi nå etter hvert også innspill fra Asia og USA, Sør-Amerika, Afrika. Så Kenya, så I det hele tatt får vi inn forespørsler nå fra mange plasser I verden som veldig nysgjerrige på dette her. Men det veldig få som kommet veldig langt. Dette er en ny teknologi, eller ja, kanskje ikke ny teknologi, men det I hvert fall en nytt at man nå begynner å implementere det I stor grad. Dette det de spør om, kundene som tar kontakt med oss. Det ene det kapasitetsbegrensninger, og at de er usikre på kapasiteten, spesielt altså når de kjører nettet hardt. Dette kalles jo også thermal management I noen kontekster. Men det jo også generert av de plutselige og store effektene du kan få når fornybar. Når sola plutselig skinner eller vinden plutselig blåser, så skal den effekten og kraften ut på nettet, og da får du jo, da blir det jo nettet usikker på om man kan levere det. Og dette begrepet dynamic line rating, det det som metoden som man kan bruke da for å få bedre kontroll med nettet og vite kapasiteten bedre. Spesielt med vindkraft. For den samme vinden som blås og gir kraft I en vindfarm, den avkjøler også nettet. Så du har mye større kapasitet på nettet når vinden blås. Det vet jo alle, men du vet det helt eksakt når du har sensorer ute på nettet. Så det dette med feil og mer ekstremvær, som hvor du får grein eller ja, trær som tar bort I linjen. Spesielt dette med isdeteksjon jo veldig aktuelt her, men også I andre land. Italia, Schweiz, Østerrike, Tyskland, India. Så det også et stort tema. Det også et stort tema dette når en linje faller ut, at du har stålkontroll på hvordan du da kan rute strømmen. Og så det jo energiflyten. Og det som også kalles fleksibilitetsressurser, altså hvor hen kan du
rutstrømmen for å få en større fleksibilitet i nettet. En ting er jo å slå av på produksjon eller slå av på konsumenter, men det er også dette med å rutstrømmen rett. Så, det neste store steget da. Norge har jo et robust nett, og vi har jo verdens beste strømforsyning i form av vannkraft. Og så vi er jo meget godt stilt. Det som allikevel vil være veldig inspirerende, det er jo om Norge kan bli et digitalt fyrtårn og vise verden hvordan man også digitaliserer nettet på en god måte. Ute i verden så skjer det ting, men det er ingen som har kommet veldig langt. Vi tror at det er rett for en sånn tsunami av ting som skjer, for vi, som sagt, vi mottar jo veldig mange forespørsler. Chile, de har innført et myndighetspålegg på instrumentering av høyspentlinje fra gruvedrift. Og det er jo en type myndighetspålegg da, som andre stater også ser på. Og det er også det er et sett for å få kontroll på de linjene. Italia, der utreder hvordan de skal instrumentere med 20 000 målepunkt, alle det vi har. Vi er jo involvert i det prosjektet. Og begrunnelsen der er rett og slett ekstrem vær. Punktum. Men så kommer jo alle disse andre tingene som jeg har nevnt, som er resultat av ekstrem vær. Det er også dannet et nettverk, der er et par av konkurrentene våre og et par komplementære teknologier representert som jobber med dette, og det må dere gjerne sjekke ut. Vi har ingenting imot konkurrenter, Heimdall Power. Vi vet at vi er veldig gode, så vi skal konkurrere med hvem som helst. Beklager det med sånn dunking her i nærheten. Håper ikke det forstyrrer her. Det å digitalisere nettet, det er jo veldig viktig for planeten og for folk. Her er fire av de bærekraftsmålene som vi bidrar til. Ja, jeg går ikke gjennom de veldig grundig, men altså det er jo da å få mer grønn energi ut på nettet, affordable and clean energy. Det å lage mer bærekraftige byer, det er klimatiltak, og det er å bevare livet på land, eller naturen, ved å minimere de inngrepene vi gjør. Så dette er fire mål som driver oss i Heimdall Power, og som jeg håper også driver dere som lytter på her ute. Så, mer konkret om digitalisering og hva man kan få ut av det. Dette er en rapport som kom ut i januar i fjor. Og de ikonene som viser vår flotte logo, den viser hvor vi kan bidra. Og hvis vi går bort til potensielt betydelige gevinster, så er det dette med redusert drifts- og vedlikeholdskostnader, redusert kilekostnader og redusert kostnader på tap i nettet. Den største gevinsten i cash som man kan få ut av å instrumentere nettet, det er redusert eller utsatte investeringer. Den er ikke estimert, men den er jo betydelig mye større enn dette 1,25 milliarder i kostnadsreduksjoner hvert år. Og faktisk betydelig mer konkret. Vi har et case i vår portefølje, og der er det en vindfarm som dukket opp på kysten. Og da var alternativet til denne kunden her, det var å bruke 50 millioner på å oppgradere nettet ved å forhøye alle masten. Men i stedet for så brukte de ca. 5 millioner over de neste 10 årene på oss og instrumentere med målesensor, eller det vi kaller neurona. Det implementerte vi i fjor. Og der så kan vi si at om vi har spart selskapet og samfunnet til 45 millioner kroner, så har vi i hvert fall utsatt den investeringen i 10 år.
AMS-prosjektet det jo viden kjent og et viktig prosjekt. Men AMS-prosjektet hadde jo ikke så mange konkrete gevinster egentlig. Bortsett fra at det effektivisert mye og kanskje kan tas ut en god del av de dataene som nå samles inn. Men digitalisering av strømnettet, det har mange konkrete verdier. Det var borti den presentasjonen på 1,25 milliarder i kostnadsreduksjoner, så har du da den med sparte investeringen som er den største. Og så har du alle de tjenestene som vi har vært borti i denne presentasjonen her, som da også vil hjelpe til med å spare penger og effektivisere det. Så det å ta hele Norge, og det er kanskje noen som lytter på her som får frysninger på ryggen av et nytt AMS-prosjekt, det tok jo 10 år å velse det. Men vi vil jo foreslå et litt større storskala forprosjekt for å både få mer erfaringer. Og det som vi leter etter nå, det er jo for så vidt har en dialog med nå med flere av de største selskapene, det å digitalisere større deler av nettet sitt, sine 1000 målepunkt. Vi har fått støtte av det til å gjøre det veldig billig. Og gevinster for deltakerne, det er jo det som vi har nevnt før. Her har jeg brukt litt andre ord. Bedre diagnoser enn nettet, utsatte investeringer, bedre kapasitetsutnyttelse, redusert kile og den type ting. Og man vil jo også få stor oppmerksomhet for de som er interessert i det, for dette er jo noen ting som veldig mange i veldig mange land er interessert i å følge med på og lære om. Vi i Heimdal Power vi er i hvert fall ikke i tvil om at den strømnettet kommer til å bli digitalisert, også med sensorer på selve strømlinjen. Og det er det vi jobber for hver dag, at det skal bli så billig og effektivt og godt som mulig. Det var presentasjonen.